Sales data, for instance, last week came in above expectations, and that surprised us, particularly based on the BEA's high-frequency credit card data. So coming from the Bureau of Economic Analysis, which looked for a large decline. And part of that could be, using some of these buy now, pay later programs, which aren't being captured in some of that data. So we're growing more concerned. I think it's an area to pay very close attention to with the data we do have, and it just kind of puts lenders in a more difficult situation as well as they try to make some loans to consumers and maybe don't have the full picture in terms of their financial burden. So it's a growing vulnerability for sure. So the next logical question for me, Shannon, do you think there is space, given what we do know, for the consumer to re-leverage going into next year? So I think the leverage environment for the consumer is shifting in the sense that households have taken on increasing debt coming out of the pandemic after paying some down in the initial year or so during the pandemic. And I think we're in a more challenging position for households to continue to take on debt. Not only have banks tightened their standards at a pace that's consistent with recession, but interest rates are higher, which just makes it less affordable for consumers to continue to rely on that source of purchasing power. So our expectation is households are going to gradually pull back on some of the more traditional debt components and relying more on their income. So for us, the trajectory is for that mild contraction that we have in the forecast, but it really depends on the labor market. If the labor market remains sturdy and you see a moderation without significant layoffs, I think households can continue to spend, particularly if their real income remains pretty sturdy. So the outcome really depends on the income as we think about the consumer for next year. Where's the bigger risk right now, Shannon, in going into next year? Is it a rapid deterioration in the economy, or is it sticky inflation that doesn't get back to 2%, especially with a Fed that's easing or normalizing or whatever you want to call it? It's tough to say at this point. I think it might be a little bit more of a deterioration. I think the inflation trajectory is very much in train. As I think about the Fed and how they think about easing, it's not necessarily the headline figures continuing to come down, because we are forecasting a continued decline in both the core and headline inflation metrics, but it's really going to depend on that composition, which prior to the last press conference, we heard Powell stressing in terms of that super core component, right? Getting that core services component lower. And while I think the risks to the outlook are pretty balanced at this point, I mean, we do have that modest contraction in the forecast. A rapid deterioration doesn't seem too likely, just because I think consumers are still in decent shape, and the labor market is showing signs of moderation, but not an imminent recession. So I think really the composition of inflation is going to be very key, and making sure that households are moderating their spending, but not actually pulling back to be consistent with the imminent contraction. So a little bit of a mixed bag. Shannon, this was great. Let's do this again soon. Shannon Siri-Grind there of Wells Fargo. Let's take stock of the last 50 minutes or so. So it just seems that for many people there is a big difference between easing and normalization. And I go back to a question I've asked multiple times in the last hour or so. For financial market participants, is that a distinction without a difference? I don't think it makes a difference to many people. I would agree, because essentially it's taking one of the potential headwinds off the table, which is a Fed that remains higher for a prolonged period of time, even in the face of this inflation. In other words, another leg of more restriction. Are we going to hear more about this from Fed speakers? Just this kind of surgical rate cut story that Neil Dutter was talking about. When inflation starts to come down, you want to focus on real rates, not nominal, keep it consistent. But to your exact point, does it matter? I don't think for markets it does. I think a cut is a cut, and if you don't have that potential pressure on markets, especially at a time where there is disinflation, people are going to view that as bullish. You're always thinking about the next move, and if it's a cut, the one after that's a cut. Because there is a belief that this starts a cycle of cuts. And it also shows that the bias is not necessarily to remaining late to the party. That the transitory discussion wasn't something that was deeply scarring. That's going to make the Fed a lot more hesitant to cut rates, and that's a difference. Let's speak to a man who wasn't late to the party. He arrived 6 months early and was waiting for everyone else to turn up. It's Jay Pawlowski at TPW. Jay joins us next on this program. Equity futures on the S&P 500 positive here by 0.1% on the S&P. Yields are doing nothing on a 10-year, but they've been doing something big time over the last month. Your 10-year, 3.90. From the world of politics to the world of business. Every weekday at 5 p.m. Eastern Time, hosts Anne-Marie Hordern and Joe Matthew alongside Kaylee Lines deliver news, insight, and analysis live from Bloomberg's Washington headquarters. Get the latest from and about politics' biggest power players at the end of every trading day. Balance of power. Sånn, skal sjekke her. Det bedre nå når jeg prater sånn, ikke sant? Jeg ikke så jævlig flink med den der mic-dritten. Si det sånn.
Ser du står fra den? Det dritbra, Håkon. Du treffer på sånne kuler. Vil AG fortsette opp? Jeg tror det, men jeg hadde solgt den opp mot rundt 550. Alzheimer's, dementia and so forth. Not particularly my age, but maybe some people my age, even younger. But obviously in their late 70s, 80s, and 90s, Nei, tredje live. we're reading about Alzheimer's. Is this an epidemic that you can't really do anything about? Så jeg er short Daxen fra in some way. Jeg er short Daxen fra 16.725, og nå er den på 16.690. Var nede på 16.680 akkurat. Jeg tror den skal bryte det videre ned forbi 16.670. Halla balla klovin. Nei, den shorten går dritbra da. Så jeg skal shorte mer på enn det nå. Studying dementia to not just Alzheimer's but other forms of dementia to understand what's driving it. But very interestingly, there's also mange som spør meg, jeg har ikke fått sett den på det. Lifestyle research, if you will, Ferdig med eksamen siste så diet, social skål, connection, gratulerer. physical activity, and sleep. Jeg skal ta hjertemedisin, jeg har vondt i hjertet. Dementia as well. Dean Ornish, Hvor er tallet på Daxen annerledes enn på MT5-appen? has been actually one of Nei. key folks MT5, du tredje på MT5? lifestyle and dementia. And you know, this is a Det er samme, promising area. bruker frontbroker som broker der også. Formen er mye bedre nå, jeg var kjempedårlig hjerte forrige uke. Har litt grann vondt nå, men ikke sånn kjempevondt. Så jeg var jævlig dårlig nå frem til i går. Ja, Argeo, ja, jeg har sagt 550, jeg har sagt at jeg tror den skal gå. Så de som har kjøpt Argeo nå, har fått med seg en bra oppside nå da, siden vi sa kjøp. MPC sa opp 2%, Gold Morgen opp 5%. Det går bra det der. Nå ser vi ut som vi kan få en ny runde ned på Daxen. Nå driver Daxen også er på støtteområdet. Nå ligger den på 16,695, 700. Det er der jeg må bryte på nedsida, da shorter jeg mer. På frontbruk av Daxen 16, som er på M2M på 16,730. Og på MT5, da skal jeg dobbeltsjekke bra, hvorfor ikke det er synkronisert. For Daxen er Daxen. Ser du på riktig Daxa, at du ikke ser på cashmarkedet, at du ser på futuren. Hvordan har du fått så perfekt skjegg? Mener du det? Synes du skjegget mitt er perfekt? Tusen hjertelig. Jeg har ikke gjort noen ting, jeg har bare gener antagelig. The message we got from the Fed was Arve, jeg har lyst til det, altså, for når dama sier at jeg har, ja det er 40 minutter, når dama sier at jeg har kulemage som bestefar har, så er det ikke kult det liksom. Det er ikke kult. Når du sitter også og feier på dama og du ikke ser noen ting, du ser bare magen når det er liksom, det er ikke kult. Nå er det bare, keep it real. Nå skal Daxen teste på nytt nedsida her nå. De som vil være med på en short. Det er ikke kult. Magen er det meg, liksom. Now the truth is whatever you want it to be in this financial market. From New York City this morning. Good morning for our audience worldwide. Hvor lenge vil du holdt 2021-prosessen frem til vår som på ordentlig? Jeg vil vente til vår som på ordentlig. Du har holdt den hele veien. For kanskje ja, en veldig vekker. Når ikke du ser når du pisser igjen. Det er kjedelig, ass. The market's boozed up, and Mester, Williams and Goolsby want you all to have a strong black coffee. No one's having it. Exactly, especially because right now the party keeps on going, and frankly people feel edified about this idea of surgical cuts, whatever you want to call them. The Fed is done hiking rates, that's number one, that is quite clear. And number two, they're quite clearly preparing to understand what the triggers will be to start cutting rates starting next year. My favorite quote, absolutely favorite quote. Du kan herme til meg med 1000 kroner, og kontrakter handler med nå. Akkurat nå så handler jeg med bare 3 kontrakter. Begynner rolig. Feeling good about gains in 2024, and then November happens and you add in a little bit of December and all of a sudden you reassess and you think maybe we should put out a new outlook. David Costin, Goldman Sachs, hello sir. Ja, men det er ikke ferdig før om 2-3 uker. Så jeg sender signaler nå. 4,700. Jeg sender signaler hele dag. 9% gain, I believe, from the original price target to the one that you put out about a month later. So what changed to have a more robust backdrop? One thing,
The Fed was not going to be late to cut rates. That suddenly changed the game. Jeg That was one of the big risks for market participants was that they were going to be preconditioned by the debacle of transitory. It turns out instead of being preconditioned about some sort of shame with transitory, they're re-embracing it because maybe, hey, it's the truth after all. This to me is the game changer at a time where people were looking for excuses to be bearish. Da shorter jeg videre ned. Så jeg tjener penger på at det kommer ned her. Og så kommer til å flippe opp når USA åpner, for når USA åpner så kan det stå en liten short-covering. Da går jeg long, og det går long her oppe. Men akkurat nå så er jeg short, og vi er nå over 40 pips i pluss på den shorten her. Tjener penger. Og da har jeg lagd, for de på Telegram som skal se hva jeg driver med, så har jeg lagd en kanal på hvor markedet går an, så de kan følge med selv. Og så har jeg plassert tradesene med farger, så man ser hvordan jeg tenker. Short, long. Så kommer jeg på det nivået her, så er det long, og da kan du se at jeg tror at det er long herfra opp til den grønne, og så tror jeg man kan ta short-covering her. Nei, men stopp oss her. Hvis den bryter her, så shorter jeg, og da tar jeg stopp oss her. Så her får du mer av både nedsiden og kommer oppsiden. Så kan du si, ok, hvorfor kjøper du ikke her nede? For det er ikke riktig. Still rallying. Your equity market's positive on the S&P 500. It's higher by 0.2%. Yields are a little bit lower by a single basis point. Jeg har ikke sett noe på frontline på lenge. In foreign exchange, the euro just about positive by 0.16%. Får justert med lyden på jeg skal prøve, hvis jeg finner en so this is what we're looking at this week. It's the last week of the year, basically, before everybody goes on vacation, or maybe it's just us. But here's the thing. Tuesday, the Bank of Japan rate decision, the thing that's sort of a sleeper issue that a lot of people were expecting, maybe they would move away from negative rate policies. Now people aren't thinking that it's going to be this week, but still, I mean, again, talking about potential tail risks, could this be something that upends some of the euphoria? Wednesday, Treasury's auctions don't matter until they do. The Treasury Department is selling $13 billion in 20-year bonds after an incredible rally. Doesn't move after more than a percentage point of a decline in yield from the peak just about a month and a half ago. And Friday, to me, this is the other potential issue. What happens if the data doesn't cooperate with the euphoria of disinflation that we're seeing in markets? U.S. November personal income and spending comes out, as well as the core PCE deflator, which has been coming in, now about 3.4%. Does it keep coming in, or do we get sort of a plateauing? Neil Dutta says just the comps show that it will. Lisa, thank you. That's your week ahead. Let's get straight to the conversation. Jay Pilosky's felt lonely all year, constructive on the equity market. Now he's got company. Tons of company. Så her har jeg alt av aksjer og råvarer, og så har jeg Seafood-indeksen der, ordrebøker der, DAX cashmarkedet der, kaksen der, ordrebøker der. Her har jeg oversikt over alt. Her er oversikt over alt av krypto, indekser, forex, aksjer og med drit der. Og så er Dow Jones der, S&P der, Nasdaq der, og så er DAXen der. Og så har jeg to forskjellige DAXer der. Så jeg sjekker på to flere brokerage. Og så har jeg Discorden der. Hvis det ga noe mening. On people to perform in this period, and so there's a big chase going on, and as you see, it's continuing now into week 8. Jay, you weren't bullish for the sake of being bullish, so let's talk about your framework. You've been calling for this return to macro stability, away from what we've been experiencing over the previous 12, 18, 24 months. Jay, why are you so convinced about that? Why is that the big outlook for you next year? Short for 670. Stemmer. Grunn opsjonstrader. Ja, men jeg gjør ikke det nå. Lots of volatility, the inflation spike, the central bank response. Når du sier opsjonstrader, tenker du bare på den der penny option, den der hvor du skal opp eller ned. Du tenker ikke på putter og caller, du tenker bare på om du skal opp eller ned. Nå tror jeg bikkja driter her. Stinker her. Takk for likesene. Bra nyttårsrakett. De har gått, da. Jeg caller og putter her. Hva tenker du om det som sitter på noe for forhandling? Jeg synes det går helt fint, det. Jeg synes det går veldig bra. Jeg synes ikke det er noe spesielt.
it's quite likely that that's going to be revised up, as you talked about people revising Etterpå, up their vi targets. får hjelp av Europe takk has for alle gone gaver. up. Vi får hjelp av People love programmereren cash etterpå. Vi skal gå Europe, live and European etterpå. equities have also been up 7 weeks Fordi in a jeg skjønner row. ikke And Adam you sjøl. have China, struggling to get going on the traction front, but still growing at 5% per annum. So I think the negative outlook on things is just misplaced. It's been revealed to be misplaced by the market reaction. Market knows better than any one of us what is going to happen, and that's why it's forward-looking, and that's why you, in turn, have to be forward-looking. And so when we did our 24 outlook, we had 4 macro surprises. One of them, the first one, was lower than expected inflation sooner than expected. That's already playing out, and the market is reacting to that. Another one is a return to macro stability and the unlock that it can present in terms of all that money, well over $1 trillion that went into money market funds, can now start to come out. And that's why I think, well, the market is surely going to take a pause and surely going to pull back, and that's all good, natural, and healthy. There's so much money that needs to participate that I think that macro stability, the unlock of all that money that went into money market funds, provides a nice cushion so that I don't think you have to worry about a big downdraft in 2024. You've been enthusiastic about non-U.S. stocks for quite a while, including European banks. You were early to this party as well. Now we are seeing that broadening out. How much more conviction do you have now than, say, 6 months ago that can continue? Yeah, no, great question, Lisa. And look, our view, our framework has been very simple. We believe in keeping things simple. Lower inflation leads to lower rates, leads to a weaker dollar, leads to better outperformance outside the U.S. and good performance for commodities. Our Friday musings last week was titled Get Real. And the case we made was to get real means get real assets. Så Romeo hadde øvd seg på sånn badebasseng. Emerging markets, both debt and equity. Han har øvd seg på sånn badebasseng. No one owns them, completely underpriced, Kan du svare på completely dismissed. Da må du sende på nytt, for jeg har svart alle der. Det er kanskje ikke det er min profil du skriver til, for det er mange sånne fake profiler av meg. Jeg svarer alle. Støtter push-nivåene, så det bare sms. Jeg tror jeg er en MMS også. Har du sett filmen Leave the World Behind og har noen tanker? Jeg synes den var dritdårlig. Jeg tror den skulle være mye bedre. Jeg synes den var kjempedårlig. Jeg synes det var dårlig slutt, så jeg synes det var dritt. Jeg skjønner greia med filmen, at man skal liksom tenke at vi er for avhengig av teknologi og sånn, men jeg bare synes den var dårlig. Skal Alexander Water fikse ting på meg selv efter med hater det. Eksamen, hvor da? Det er dritfett da. Across the spectrum, so our 2 big bets for next year, emerging markets and commodities. Just real quick, can you take a page from Ray Dalio's book? Nå driver Dagsnytt også og tester resistance her nå på 16.710. And that's what I said 6 months ago, and everyone loved it. It's going to be a laggard. So yes, cash you make 4%. Equities are up 20%. I would rather have the 20%. And so that's what's going to take money out of the money market fund. Hvor er stopplås? På dagstreden her nå, er stopplåsen min på 16.730. That was the right way, Lisa, to answer that question. All right, there we go. That's diplomacy. Although I will say that his note, I just have to read the way that it began. Jeg har sett Boardroom One has to med admit Ben that Affleck og external Vin Diesel. validation, especially from a well-respected source like the Fed, sure feels good. This is someone who is definitely Er det noen flere som registrerer seg på Frontbrokere? Skal vi se? It's well deserved. Jay, Du kan trade med meg på Frontbroker, og det er gratis, motherfuckers. TPW on the latest. Just on energy, what he had to say there on some of the laggards, really important. We're seeing this rally broaden out big time, beyond big tech. The banks have absolutely ripped off the lows of October. Since the end of October, the S&P 500 is up something like 12.5%. Energy stocks on the S&P down 2%. That's where the underperformance has been. It's because we've had, what, 7 straight weeks of declines in oil prices. I think that we eked out a bit of a gain last week for the first time in quite a while. But this has really been
Jeg hater skole. Du må ikke hate skole. Skole er bra. Mats, takk for at du registrerte deg. Da får du tilgang til Adam. Nei, skole er bra. Alle må gå på skole. Vi lærer masse på skolekompis. Det er ikke så være lære skole. Det er alle må gjennom det. Yields a little lower by 1 basis point at 389.97 on a US 10-year. In the FX market, 109.13 on the euro against the dollar. Positive there by 0.2%. Crude is rallying. I can tell you that gas is as well in Europe too. I want to sit on this story. We'll build on it with Anne-Marie in just a moment. BP is pausing all oil tanker transits through the Red Sea. We heard a similar story from Maersk at the end of last week. The announcement, of course, following an escalation of attacks on ships by Houthi militants. Lisa, this is one to watch. It's building gradually over the last few days. Since December 15th, 4 of the world's 5 biggest container shipping companies have paused or suspended their services in the Red Sea. Just to give you a sense of what else is happening around the world, in addition to oil tankers that also are not passing through there. What does this do to the price? What does this do to the geopolitics if the U.S. is saying, we got to stop this to keep shipping going, and they can't get an agreement with other Middle Eastern allies? This is a very difficult moment, especially at a time it's pretty tenuous in the region. Hvis Russland og de greiene ikke blir ferdig, så kommer det fortsatt Yara til å være på brems. Det kommer til å gå med Russland og Russland. Then on the markets, Mira Pandit of JP Morgan Asset Management will kick off the next hour on Bloomberg Surveillance. The next hour, about 47 minutes away. Let's sit on the price section right now. Equities lifting again on the S&P 500 by a quarter of 1%. The run has been absolutely phenomenal. 7 weeks of gains on the S&P 500. The longest weekly winning streak going back to November 2017. Encouraged by Chairman Powell. As for the rest of them, we're just going to ignore them. Pushback from Goldsby, from Mester, from Williams. Apparently this market does not care. More on that a little bit later. From New York, good morning. Nå driver han og kuker på 16.722 her nå, dagsen. G er egentlig et koseord. Ja, det er hyggelige ord. Håper du har bra, sjef. Så jævlig hyggelig kebab. Så bruker jeg bestemt ut vi har da. Ja, det har gjort det bra måte. Tanker om aksjesparekonto, helt ok. Hvor mye realistisk skal tjene med Adam med 20 000? Et par hundre kroner om dagen, kanskje. Men du må følge med på Adam. Adam er ikke sånn at han lever sin egen verden. Adam må passes på. Altid bra laget naboer. Så hyggelig, koselig. Takk skal du ha. Sitter og følger med på grafen her nå. De beskjeder når det er på tide å sette ned short. Jepp. Hvis jeg går long, så er ikke det før han går enda høyere. Da skal han bryte 16.740 hvis jeg skal gå long. Alt under der så går jeg så. Bloomberg covers the world with unmatched reach and resources. From more than 120 countries, the moment news breaks. Så husk på at hele verden er short aksjen, ikke sant? Context changes everything. Når ser du at du bør selge noen aksjer? Ikke følg på vårparten. Hørt om PI-krypto? Jeg har hørt om PI-krypto. Jeg kan ikke noe om det. En av de så hyggelig. Hvilke aksjer utenom oljebransjen synes du er interessant om dagen? Jeg synes oljeaksjen er bra, tank er bra, shipping er bra. Oil service også, men det er så stort spekter, ikke sant? Men jeg synes bulk og tank tror jeg kommer til å gå som av faen. Og så kan du si nå, når du får en liten rekyl i commodity, så kan du si at Equinor Energi, AKB på disse oljeaksjene også kommer til å gå da. Men det er liksom ikke de som har fokus på akkurat nå. Men Golden Ocean tror jeg kommer til å stikke. Hvordan vet du at 640 er litt sånn long eller short mot 5660? Fordi det er sånn jeg ser. Etter hvert så lærer du også å se sånn.
De fleste her vil lære det jeg gjør, hvis de bare gjør det nok ganger. Forskjellen på meg og veldig mange at det mir seg. Det mir seg alt for tidlig. Det samme som hvis du, som Mike Tyson, opp om morgenen, boksa før han dro på skolen, boksa når han kom hjem, boksa på kvelden, boksa hele tiden, mens motstanderen boksa kanskje 2 ganger i uka. Nasdaq tror jeg skal til helvete. Men det trekker seg ut på nyåret, når du har revenues kommer inn, tallene på Q1. By Houthi militants. Let's get some clarity on the story. story. Jo, da har gått veldig bra, Lars. Har gjort over 70 pips i dag. Det har gått veldig, veldig bra. Let's go there. How tricky Så is vi that har situation going masse through the penger Suez på å gå Canal short. currently? Oh, well, it's incredibly tricky now that they've pulled this Ja, jeg tror transport kan through gå the Red veldig Sea, mye ned. because now they're going to have to use more tankers. They're going to have to go around the Horn of Africa. So, Det litt, ikke sant, hvorfor NASen har gått som jeg er på grunn av AI. Jeg brakk med seg hele sektoren opp. Jeg kan ingenting om aksjer og så videre. Jeg holder for NASA for å holde kurs. Jeg har et kurs, men jeg ville ikke kjøpt det jævla kurset. Bortkastet penger. Hvis jeg skulle lært aksjer, så hadde jeg bare fulgt meg. Og bare hermet til meg. Bruker sånn der liksom-konto. Jeg tror jeg forklarer veldig enkelt. Drit i kurs. Bare følg meg, eller følg noen andre, og bare se hva de gjør for noe. Sånn som nå. Nå har jeg vist at jeg har gått short, og så viser jeg bilder fra her. Det er liksom ikke noe enklere enn dette her. Jeg har til og med gjort det med farger. Her hvor den er grønn, så satser jeg på at det skal ned. Nå har jeg tegnet med farger, ikke sant? Den røde her, da går det minus. Hvis jeg går long, så kjøper jeg her, og så tjener jeg på at den går opp. Så har jeg vist det med farger, sånn at du trenger ikke kunne så veldig mye. Du trenger bare å følge med. Så ser du den der grønne her. Det er det som er markedet, det er indeksen. Og da viser jeg hvordan jeg tenker. Så alt nedover her nå tjener jeg penger. Du trenger ikke kunne så mye. Og så, hva er det som gjør at markedet beveger seg? Jo, det er makroøkonomi. Og da kan vi se på CNBC, eller CNN, eller NBC, eller sånt nå. Eller Bloomberg. Jeg sitter og følger på Bloomberg-terminalen hele tiden. Jeg skal vise dere. 2 sekunder. It really comes down to what the United States' plan is going to be in the region, and then the potential to be able to get så sitter jeg og ser på de hele tiden. Da får vi med live news. Hele tiden, live news. Og hva som kommer her, det er market news og market breakers. Så ser jeg på Forex Factory der oppe. Og da betyr det, hvis du ikke har tolket det riktig, så kan du predikere hvor ting som, og så ser jeg på tekniske tider. Hvis du ikke liksom kan dette her, da tjener du penger. Du kan tjene penger hver dag. Well, already the message has come from the White House to Prime Minister Benjamin Netanyahu and to the Israeli government that they need to start winding down this war in weeks. The New York Times reported the end of the year. My own reporting is a little bit more closer to the middle of January. They want this war over. And when you have to look at what is going on in Israeli-owned reporting, I mean, there was an issue over the weekend where the IDF actually shot and killed Israeli hostages. So it does look like there is an immense amount of pressure building from the foreign community, now also the United States. Og nå kommer Dagsnytt til å prøve å bryte ned den her, for de 16-700 da. Det er det som kommer til å skje nå. Er det ikke bare kunne vil merke det? Ja, det tar år. Det tar år. Det jeg kan ta mange år. Men du må begynne et sted, og så må man liksom ikke miste motet da. Det er jo sånn med alt at du kommer til å tape penger uansett i starten. De fleste gjør det. Så du må jo på en måte, du må bruke mye tid på å skjønne. Og når du begynner å skjønne ting, da er det som en helt ny verden åpner seg. Da er det så morsomt å drive med dette, for da er det bare sånn det er bare sånn oi, hvor penger skal jeg tjene i dag? Nei, Kristoffer sier også begynn med små beløp først. Begynn med små beløp. Og så begynner du etter hvert så blir det så da brenner man seg foten. Ja, det gjør det. Og så må du tenke at du må tenke at du kommer til å tape. Tenk heller at det første året, husker jeg sa til Sahar, for Sahar har tjent en del penger på trading nå.
It's absolutely tragic. Let's just finish on this for the president. How much are his own polls dictating how he approaches? Så hvis du skal overleve med de greiene her som jeg driver med nå, så må du tørre å ta tap. Not even sure if this is in the polls, Jonathan, because the polls continue to show that it's not really foreign policy that American voters are concerned about. It's the economy across the board, whether it's inflation, whether it's interest rates. Og så lenge du treffer på mer enn du bommer, så det helt greit å ta tap. Du må se på alt som en trade, flere innganger. Og som kjente du mot kontokonsernet. Hvordan? Du må bare være flinkere enn dem. Jeg treffer på over 90% av alt det. Det er derfor jeg tør gjøre det live. Og jeg er helt overbevist om at det kan alle lære seg hvis man på en måte bruker nok tid og energi på det. Jeg sitter og forteller dere nå at det skal ned før det går ned. Jeg sier det nå. Hvor mye skatt på trading? Vanlig skatt. We've discussed this a few times, just the arc of this conversation. Initially, the White House pushed back against the importance of these polls. Are you hearing the same thing now? Of course they're going to push back against the importance of these polls. They're going to say we have 11 months still to go. And they'll also point to the fact that everyone was talking about a red wave when it came to the midterm elections, and that did not materialize. But the fact of the matter is, you are seeing the president do a lot more fundraising. He's sitting on a massive war chest that they haven't quite put to use yet. But that is certainly going to ramp up, really, as we turn after the Christmas holidays. We go into Iowa, we go into New Hampshire, all of that campaigning, and where they decide to deploy that money, all the swing states, that will start to ramp up. But obviously, for the campaign, when they hear these numbers, it is challenging because it's not just one fluke poll. It's poll after poll after poll. Potentially, when we talked about this last week, when Jay Powell did a little bit of his pivot, Jonathan, after you mentioned 12 days, the timeline maybe on this administration side. Inflation is coming down. We still have an unemployment rate below 4%. Men jeg har shortet fra going to have cuts at the Federal Reserve next year going into November. And the two are not connected in any way, shape or form. Anne-Marie, thank you. AMH down in Washington, D.C. It was quite a change. Got people asking a question at least over the last couple of weeks. Lisa, put it together. You've got inflation coming down. Unemployment still around 4, which is historically tremendously low. You've got the Federal Reserve set in the minds of many to cut interest rates. Equity market absolutely ripping. You'd think the economy was doing pretty well. And then you look at the polling, number one issue is the economy for Republicans. Number one issue is the economy for Democrats. And yet we've got a president that is increasingly unpopular, not becoming more popular by many measures. And Wall Street Journal polls that directly they feel like President Biden's policies have made them less successful and have hurt them personally. More and more. Even Democrats think that. More than half of voters say that they hurt them overall for the general election. This is the opposite from the former President Trump. So how does he really change this? Is this a messaging issue? Is this something with respect to inflation and the image of that? Is this something else? Is it just sort of a lack of a clear kind of policy going forward? I'm not sure what the answer is. The Federal Reserve is going to want to steer clear of this whole conversation. I think we should all be clear about that. At least they're going to attempt to in the minds of so many. Mark Zandi of Moody's had this to say. Our story over the weekend was brilliant on this. Here's the quote. Powell doesn't want to be combing. As we approach the election, the bar for the Fed raising or lowering rates is probably pretty high. Jeg kan jo prate med dere mens jeg har den sånn. Eller skal jeg snu den? Vil dere se meg prate, eller vil dere se at jeg tjener penger? Honestly, I just have to go to this. I was reading a number of stories about the youth vote because the difference between the youth vote and the rest of the population is just shocking to me. It found there was this recent Harvard-Harris poll that found that the majority, 79% of college students, 18 to 24, 79% think that white people are oppressors and non-white people have been oppressed. And you could say that Jews as a class, 67% are oppressors. That's according to age 18 to 24. The ratio of Democrats to Republicans is about the highest among faculty at universities ever, going back to 1800s. There are polls with different groups, both Democratic affiliation and Republican affiliation, putting this out, and it has the same kind of feeling. There is a very, very big gap that is emerging. This is the worldview that has come out of this education system in the last decade. På atomkraft, da, hvis det er det du lurer på. Mer enn det foreløpig. Men jeg ser ikke på så mye sånne small cap caser og sånn, så jeg har ikke snøret med seg plutonium. Jeg aner ikke hva det er for noe. Du
står profit på 16,670. Ja, og så tar jeg også shorter mer hvis den bryter ned. For akkurat her nå så kan han komme litt opp igjen, for han prøver å gå gjennom 16,7 blank her. Og den har ikke fått det helt til ennå. Det er kjempestøtte på dagsen her nå. Så du må få med deg resten av S&P og dagsen og alt må ned. Hun er tongdama, Sunn og Rose, har hørt om hun ble heia. Nei, jeg har ikke hørt om hun. Sitter i Ranien og går plassen i sofa. Ja, jeg tror det kommer til å gå som av faen. Renere energi får du ikke. Hva betyr at den shorter? Potatis, når jeg shorter så betyr det at jeg har dempet CNBC nå. Når jeg shorter så betyr det at jeg tjener penger på at det går ned. Så i dag så har jeg satset på at Tyskland skal ned. Og da selger jeg indeksen, og så tjener jeg penger på at den faller. Det er å gå short. Så selv om markedet skal ned, så kan du tjene penger. Jeg bruker noe som heter frontbroker. Det er gratis. Den kan dere teste ut. Da har vi alt av krypto, aksjer, indekser, og det er regulert. Så det er ikke sånn uregulert dritt. Det her er regulert plattform med Finanstilsynet. Tanker om PGS. PGS er bra case. Jeg har ikke så mye på det nå lenger. For det på en måte kommer ikke til å skje noe før på nyåret, tror jeg. Avhengig av alt med fusjonering med TGS. Så det case har gått allerede. Hvor finner man frontbroker? Den er på både app og på nettet. Hvis du går på frontbroker.no eller frontbroker.com, så kan alle laste ned. Så nå faller det videre ned nå. Nå tjener jeg penger på at det faller. Dette her kan jeg gjøre med dere hver jævla dag. Så får vi se da, om jeg kan dette her. Solgte ut av PGS, og holder fortsatt PGS. Jeg bare kjøper ikke noe mer. Sjekk her nå, folkens. Nå tjener vi masse penger. How much do you worry about increasing production and therefore becoming, I guess, less high-end luxury? Husk på, nå sa jeg at det skulle ned. Det er short herfra, jeg har solgt den herfra, nå kommer det her nå. Når den kommer ned nå, tjener mer penger. Man har ikke brytt ordentlig ennå, den må bryte ordentlig. Hvis den kommer ned under her, da ser vi at det er på 16,670, så shorter jeg mer ned. Det vil si at jeg tjener penger på hver gang den kommer ned nå, så tjener jeg mer penger. Dette kan alle gjøre. Dere trenger ikke mye penger på dette heller. Det her kan alle gjøre. Alle kan herme til meg hvis dere vil. Jeg gjør det live. Det er ikke noe sånn at jeg snakker om hva som har skjedd. Det her er nå mens vi snakker sammen. Jeg tjener penger nå mens jeg snakker med dere. Dette er live. 100% nå faller det med, så er nå. Og det er forskjell på meg og andre. Faller det mer her nå. This equity market has been absolutely flying. 7 weeks of gains on the S&P 500. Så pass på den USA-åpner, for USA-åpner så kan det være litt sånn småkoblinger nå. For det er jævlig mange som har shortet nå. Det kan alle gjøre. Det trenger ikke være noe geni for å gjøre dette her. Jeg hører på nyheter på CNBC, jeg hører på nyheter på Bloomberg, jeg hører på nyheter på Reuters, jeg hører på nyheter på sånne stasjoner som jeg hører på hele tiden. Nå faller det mer. Nå kan vi ta gevinst snart. Nå er den på 16,687. Nå faller den veldig sikkert nå. Og folk tror dette er flaks, liksom? Tror man fortsatt dette er flaks? Tror man fortsatt dette er flaks? Det er så flaks at jeg gjør live. Har du sett på feil dags, Sava? Faen, norsk.
Especially because a lot of the landscape has changed. I would like to understand a little bit better the buy now, pay later. How much of the consumer debt is moving to alternative methods of financing away from the banks that haven't been as quick to lend in an environment where they have such big portfolios of treasuries and have been hampered by these concerns. We've seen the private investment firms take over a lot of that kind of. Skal jeg ha den så nærme? Kødder du, eller? I helvete. Kjøpte 50K RGO ble å holde minus 2%. Jeg ville holdt den der. Hvorfor kjøpte du den ikke når jeg sa det for 3 uker siden? Hvorfor disser dere samer? Hvem faen disser samer? Hvilken EP bruker du? Hva faen EP for noe? Nå faller det videre ned her. Mener du LP, eller? Likte du Provider? Så har det beste langt. Ok. Nå faller det videre. Sjekk her nå. Nå tjener penger som faen her. Sjekk nå. Sjekk nå. Se, nå faller det videre her. Hvis den bryter her nå, folkens, så har jeg gjort masse cash. Da shorter vi ned. Dette live. Veron, ja. Du kan justere volum på mikken. Gult da. Du kunne vært med på GBP, JP. Nei, jeg var ikke på i sted. Jeg har bare sittet og tredet. Ja, Romeo prøver å teste Nordsjøen. Så jeg er short herfra. Tjent penger på at den har falt herfra hele veien ned. Så nå gjør vi penger, så du spryter etter her. Kommer til å dekke meg antageligvis etterpå når USA åpner. Tror du kronen styrker seg? Kronen har falt med grønnjævler på grunn av regjeringene. Det er politisk frykt. De kommer ikke til å kunne også kjøre opp renta på grunn av, nei, kjøre opp grunn av renta. Det er som Sissener sier, utlendingene vil ikke ha norsk krone. Det er for stor risiko. Hvor mye tjener du på dette hver dag? Jeg kommer med penger her. Nå har ikke jeg tredet på 3,5 uker da, for jeg har sittet og holdt på med frontbroker. Jeg har hatt 4 røde dager. Når jeg taper, så taper jeg stort altså. Men hvis jeg har 100 000 kroner, så treder jeg live hver dag live, så kan jeg dra en mellom 5 til 10 000 kroner hver dag. Kan jeg gjøre live. De som har fulgt meg i en stund, ser at jeg gjør det her hver dag. Pengene jeg treder for er ikke mine penger. Det er penger som jeg har fått fra investorer, som jeg sitter på et års tid, og så tar jeg halvparten av gevinsten. Så hvis du lurer på hvorfor jeg ikke har penger, så er det fordi jeg har ikke penger. Så jeg må ha andre sine penger for å trede. Keep it real. Keeping it real. Snabel er visst ny snabel. Jeg har problemer med å stå og pisse ved siden av en mann. Jeg skal være med neste runde. Jeg sa hva? Kanskje litt om forventer om aksjemarkedet fremover. Jeg tror aksjemarkedet skal opp mot nyttår. Jeg tror oljeprisen kommer til å gå oppover. Jeg tror tank, bulk kommer til å gå bra opp. Jeg tror Nasdaq, tech-sektoren generelt skal ned fra første kvartal. Jeg tror vi kan få en rekyl av markedet ut i andre kvartal. Så jeg tror vi skal ned først. Det er mindre det skjer noe spesielt. Nå faller det videre her. Tror på Atlantic Sapphire, den som er oppe. Ja. Jeg tror Anfjord er mer sexy. Hva tenker du om å investere Aker Carbon? Jeg har ikke noe tro på det pisset her, ass. Jeg tror det er en langsiktig greie. Se, nå faller det videre. Sjekk nå. Dette er live. Nå er vi snart på target. Hvis på target min er her, folkens. Dette er live. Target min er der. Jeg kan ta gevinst nå også og være jævla fornøyd. Den er liksom... Nå har vi puls med 43 pips. Dette er veldig bra. De som kan trade vet at 43 pips er veldig bra. 43 pips på en trade er veldig bra. De som har litt peiling på trade. Det er veldig, veldig bra. Så vi kan ta gevinst her nå, hvis vi vil. Men jeg liker å leve on the dangerous side, så jeg skal ha videre ned her. Hvordan jeg ser alt det jeg ser, ikke spør meg, bare aksepter det. Bare aksepter det. Så tror du ikke det er lurt å investere i kamp? Jo, det er mulig, jeg kan ikke noe om det superlåsspill, jeg aner ikke. Nei, jeg kan ikke noe om det. Kjøpte sparebanken og kjøpte en selv holde.
Så hvor fort kan ting snu her? Den kan snu veldig fort, men når USA åpner opp om 2 timer, så kan man få den rett i trynet. Så hvis du en litt fornuftig trader her nå, kompis, så tar du gevinst her nå, hvis du fornuftig. Hvis du meg, så du ikke fornuftig, og du ser noe å bryte ned. Jeg liker å få rett. For eksempel, jeg la alt på Telegram i stedet, Rosny, alt sammen. Det litt sent nå, Rosny, du må vente. Det for sent nå, du må vente neste gang. Jeg la alt ut, Rosny, i dag tidlig, alt sammen, og jeg spilte live på Telegram. Filmet mens jeg gjorde det. Tanken at det har vært å kjøpe Rockstar-aksjen med tanke på GTA 6. Jeg tror det kan være jævla smart, men jeg har ikke sett på den aksjen, Rockstar, jeg aner ikke. GTA kommer nå i 2025, eller ikke? Nei, 2024. Du kan kanskje bevege stopplåsen til 0, så har du nullrisk og la seg nulle. Nei, jeg gidder ikke. Det dritsmart, for han kan fort smette opp igjen, da går jeg stopplåsen med en gang, det gidder jeg. 2025, ja. Ok, ja. Kan ganske så tak for Rockstar-aksjer. Jeg kan ikke nok om Rockstar-aksjer. Nå går vi videre ned her nå. Nå ser vi som vi skal bryte under her nå. Nå vi på 16,680. Nå vi 42,8, 43 pips i profit der nå. Så hvis du hadde hatt for eksempel 10 kontrakter nå, så hadde du gjort 44 000 kroner nå. Hadde du hatt 5 kontrakter her nå, så hadde du gjort 20 000 kroner på den treden jeg viser deg nå live. Så nå det faller videre. Når går du ut med X-arider? Aldri. Jeg fortsatt dårlig. Jeg har ikke X-arider på mange år. Jeg har funnet greit å suge som flitsim. Så da kjøp oss. Grattis, grattis. Det kult å treffe. Nå vi 41,3% i profit på, eller pips i profit på dagen. Så de som vil kan ta gevinst her nå på 16,680. Nå skriver Telegram på siden. You've touched on this a little bit. Let's build on it. You talked about that wall of money. Can we talk about that wall of supply? What's going on with that wall of supply? So the wall of supply, there actually is a fair amount of securities coming due this year in the investment grade market as well as high yield. But a lot of companies have elected to simply roll that or not roll that debt and actually just pay it down with cash. So because it's expensive to borrow, you're seeing less debt. So net debt issuance in IG in 2024 is going to be the lowest it's been in like 5 years. So that's a huge technical positive. Now, if rates get low enough that more companies want to borrow, that'll be a little bit of an offset to that. But we are projected to see a significant decrease in net supply. 2025 is kind of when it starts to pick up a little bit more, so we're kind of looking out towards that. But overall, one company that I'm watching for the signal, if you want a signal to keep on your radar, is Microsoft. They bought Activision for $70+ billion. They didn't borrow a dime from the investment grade market. They borrowed like 30 or 40 billion from commercial paper. They have not termed it out at all because it's too expensive. If Microsoft they're telling you we no longer think it's that expensive, that means you're going to see a lot more supply coming. We've seen equity finance deals elsewhere in M&A as well. Is that nå vi 47 i pips i profit. Skal vi se om man bryter da. 47,5, 48 motherfuckers! Dette live. Nå tjener vi penger. Sjekker nå. Nå skal vi se om han bryter. Nå bryter han. Nå har vi penger med 47 pips, 47. Så sjekker man bryter her nå. Kom igjen nå. Kom igjen din lille motherfucker. Så sjekker han nå. Det faktisk galskap å la den shorten være så lenge. Det jævla bra gevinst. Men jeg bare vil se om jeg får rett. Dette litt sånn der... Det jeg driver med nå litt gal, Mathias, akkurat nå. 49! Det så jævla bra, vet du. Jeg har ikke tredda på 3,5 uker, og nå jeg faen meg over... Totalt over 70 pips i profit, da. Maybe be not as positive. It would be a signal to me. I'm not expecting it, but if I do see that, Meta did borrow. Look at the coupons on a lot of these deals. You look at Google, they've got 2 coupons. You look at se, han må bryte her nå. Det fortsatt jævlig bra profit. Dere som var med på den shorten her nå kan ta gevinst hvis dere vil. Men jeg vil ha ned her. Jeg vil ha ned igjennom her. Jeg vil ha ned igjennom her. Jeg litt grann teit nå, for jeg så jævlig i penger. Jeg jævlig i penger nå. Vi jobber hver dag.
Dette her livet mitt, Miran, så jeg gjør ingenting annet enn dette her. Dette noe som du kan tjene så mye penger på, og jeg gjør det live her nå. Jeg viser dere, dette live, dette ikke noe hokus pokus, dette ikke noe filmtiks. Så du blir hekta på det. Så jeg gjør dette her hver dag nå. Bytta telefonen, så fikk jeg en varsel for noen klipp og sånn. Hva faen var dritt, Rosny? Jeg har vært live siden en dag tidlig. TikTok livet mitt. Ikke akkurat, det litt for lite på TikTok faktisk. Rockstar-aksjene heter Take-Two. Så kult, takk for at du passer på. Jeg visste ikke at det het det. Tusen hjertelig. Men du må liksom, skal du tjene penger på dette her, Miran, så må du må være på hele tiden. Nei, jeg skjønner du. Bli med på neste. Ja, jeg sender signal nå, og jeg tredje live. Og så lage tradesene med fargerosene, så du kan se hva jeg har gjort for noe. Da ser du inngang. Jeg kan vise dere hvordan jeg gjør det. På frontbroker nå så har vi koblet til Trading View, ikke sant? Så alle har det. Så her har jeg da shortet på den blå her. Og da har jeg tjent penger hele denne her, og så har jeg stoppet oss der. Så da kan du se. Hvis den kommer opp, så går jeg long her og stoppet oss der. Men jeg har i hvert fall short herfra og hele veien ned hit. Og planen å se om man kan bryte gjennom her. Then you can push further. Just kind of cancelling people. Nå har vi megasupport her da. Masse support her nå. Matt, thank you, buddy. It's great to see you. Ja, jeg synes det jævlig bra oppsett nå, så nå det lett å vise hva jeg gjør for noe. Så jeg føler at man kan... Jeg kan ta printscreen av skjermen, så kan jeg sende til alle på Telegram, og så kan man se det. Hvordan åpne posisjonen, du kan se dem. Da blir trykket på Open Position. Tar du profit på 76 og holder den igjen. Jeg holder den igjennom. Jeg har tatt halvparten i sted. Nail har ikke sett meg på det siste. Om du skal se krystallkort, tror du det skjer noe med klokken 14.16, kan du møte venner. Det kommer til å smelle som faen opp og ned klokka 3:30. Men jeg tror du kan møte venner. Men det kommer til å smelle alle hver dag når USA åpner. Skal vi sånn ned i lovbekøy hvorfor? Skal vi se? Skal åpne opp. USA skal åpne opp. Quite the opposite. The hope, the dream is that the economic output. Men jeg short. Hvilken plattform bruker du? Jeg bruker frontbroker. Bruker frontbroker, den gratis. Den kan alle her bruke. Der den bruker. Det mer Trading View. Den plattformen jeg bruker nå, hvis du skal ha den, ellers så koster den nå 600 kroner måneden. Her den gratis på frontbroker. Balleklorin, jeg hadde svømt. Du gæren? Hvis du kler ballerakt, hadde faen meg svømt. Jeg hadde faen meg gnørt. Hvis du kan se en dame i ballerakt, hadde jeg faen meg ikke sittet her. Om du hadde startet nettbutikk, hvilken målgruppe hadde du konsentrert på for mest profit? Det veldig vanskelig å si, for du skal tenke på mye retail da. Så det kommer helt an på hva du skal sikte etter, ikke sant? Om du skal treningsprodukter, klesprodukter, kvinneklær, duppeditter, godteri. Nå godteri veldig med vinden da. Det kommer helt an på hva du skal ha for noe sånn. Men hvis du skal ha salg kjapt, godteri antagelig. Jeg vet ikke om volumen det største, men du får i hvert fall business relativt fort hvis du har en bra nettbutikk-navn. Du kan sette opp en nettbutikk jævlig enkelt, sette opp i Shopify. Trenger nesten ikke noe kapital i hele tatt. Jeg har tradingpause i 3 uker, du har godt av det ballet. Hva pips? Shakaraka pips det samme som poeng. Det det samme som poeng. Så 1 poeng på en kontrakt $1 eller €1, kommer på hva du stiller deg på. Så hvis du har for eksempel nå da, hvis jeg har 10 kontrakter nå, det her nå så hadde jeg tjent 50 000 kroner hittil på 10 kontrakter. Nei, 5 000 kroner, sorry 5 000. John, så bra i dag, takk. Ja, det funker, men jeg så slapp på å ta medisiner. Så jeg glemmer å ta medisiner, da ble jeg så jævla dårlig. Og så har jeg jobbet litt mye med frontbroker siste par ukene, så har jeg ikke orket. Det gikk litt utover helsa mi, kan du si.
Jeg har bare holdt på med frontbroker hver natt. Jeg skulle egentlig lansere frontbroker for faen meg 3 uker siden. Det skjedde jo ikke. Men nå har vi en plattform som funker, så nå kan alle ha samme plattform, og alle kan se akkurat det samme, og det er gratis. Bedre enn det blir det ikke. Ja, jeg skal sjekke. Men det er ikke bare de Genus Hus-kanalen. Du kan si at det hele sektoren kommer til å gå da. Nå faller det videre her. Nå kan vi klare oss å bryte ned. With the border. Sure. Do you think there's going to be a deal before the new year? No, I think Sjekk nå. Nå gjør vi penger her. Sjekk nå. Så nå skal vi se om han bryter. Hvis han bryter her nå, så går jeg på ny short. Nå har vi penger med, der ser vi her nå, nå har vi penger med 46 pips poeng. 47. Skal vi sjekke her. 48. Det her er dritbra. Dette her er live også. Kan vi gjøre det live. Greit å shorte nå, nei 10, du er for sent ute. Han må liksom bryte ned der for det skal være full fest, men uansett det er jævla bra, det er jævla bra. Dette er jævla bra, dette er en sykt bra trade. Fin trade. Da har vi både stopplåsen inne, vi har profit og vi har take profit, alt er inne. Miran, 4, 7, 8, 8 betyr hvor mye penger jeg tjener, mange poeng den har falt, mange pips. Så på hvert sånn tikk, du ser rørepasset sånn, 1, 2, det er det du ser her. Så nå hvis du for eksempel hadde hatt 5 kontrakter nå, så kan du ta 5 ganger 50, det er 2,500. Hadde du tjent her da. Så den har gjort 50 pips sammen. Jeg skal ha ned her. Så ut fra mine beregninger så skal ned hit. Se her nå, nå har vi faen meg 40, nå går den snart igjennom her altså. Om jeg er med penger, selvfølgelig. Jeg trader jo med penger. Jeg sitter ikke og trader luft. Men det er små posisjoner. Så sjekker jeg når man bryter ned der nå. The US Marine Corps veteran and former White House fellow. Elliot, you've got experience of this. It's valuable to us to lean on it, so thank you for joining us again. Kan man føle sånn uten å dele hele siden fra PC og PC? Ja, du kan bare ha den på Telegram. Du kan ha den på Telegram. Da skriver jeg det bare sånn, skriver jeg det bare. På Telegram så sender jeg ut sånne signaler som dette her. Skal jeg vise dere. Well, the one thing I think is på Telegram så er det sånn her, sånn at alle kan få med seg effekt. It's very difficult to overstate how chaotic this type of urban combat is, how difficult it is in certain situations to know exactly what's going on. Så ser du den på jobb, så kan du bare følge med. Da sender jeg en sånn pip, og så kommer det opp her. Is a tragedy. Jeg gjør det live også. It's important to also just bear in mind the context in which it's happening, in which these Israeli soldiers have been fighting for weeks. House to house, Stickers. Nei, det var feil. 2 sekunder. Effekt. Jeg er ikke så flink på data, altså. Sånn. Lå på sekunder. Bare hyggelig, koselig. Se her nå, nå bryter det faen meg ned. Sjekk. Sjekk! Nå har vi 50 pips i profit her. 50 faen det hjertet, ja nå. Det er 50 pips i profit. Det er råbra, om jeg så kan si det selv. 30 minutes before he was shot dead by a sniper. A group of individuals who we thought were civilians looked like they were trying to surrender. In fact, they weren't civilians, they were insurgents posing as civilians. They were trying to surrender so they could figure out where our positions were. Now, this doesn't excuse what happened in Israel, but I hope it just gives a little bit of a context for the types of conditions these soldiers are dealing with. As you know, in the court public opinion, accidents don't seem to mean anything. It's the loss of life that is important. There is pressure building to end this war quickly, and what we often hear about is time. How much longer can it go on for? I think you draw a really important distinction between time-based skytschatten. Hva er estimert avkastning på Adam? Det kommer opp på hvordan du stiller den inn, Jonorska. Kommer på hvordan du stiller den inn, for du kan stille den inn. Nå er 50 pips i profit på den shorten. Jeg shorten fra den røde. Nei, den blå der. Kan du vise profit på? Hva er det nettopp, Magnus? SMS-nyheter.no, det stemmer. Frontbroker.no, det stemmer.
if the objective of the Israeli government, as they've stated, is the destruction of Hamas, if you pull out before that job is done, it's basically analogous of, if you had cancer finishing your chemotherapy when you've only got 95% of the cancer, it's going to metastasize and grow again. So, in my business, we had a saying, which is you don't ever want a gentle surgeon. When you go to get these jobs done, you don't necessarily want to do it gently because you can wind up causing more damage than if you just get it done decisively. So, and I'd also just point out it's sort of strange to see this juxtaposition of needing the speed and needing this finish and demanding that it be finished within days and weeks in Israel, while seeing sort of a willingness to allow the war in Ukraine to kind of just drag in year over year over year. So I think it's important to also keep those two in our minds. Is Lloyd Austin a gentle surgeon? I don't think Lloyd Austin necessarily is a gentle surgeon, but I think what the administration is calling for by saying let's just finish this in this pressure campaign is basically asking Israel to engage in gentle surgery. I don't think Israel is going to, frankly. I think Takk for alle de nye som følger meg, setter jeg pris på. Til dere som velger antall poeng. Jo, det kan være her også. Grattis, Kim Walter. Har gjort penger nå. Sof. Jeg har ikke sett det på Sof på lenge. Får i hvert fall ikke logge inn på appen. Ta så restarten, Thomas. Jeg skal ta og ringe dem nå, Noen Globo, som har hørt om det fonen. Det skal gjøre fonen som man kan kjøpe. Jeg har ikke sett noe på det fonen i det hele tatt, så jeg aner ikke. Jeg hadde ikke kjøpt fonen uansett. Hvor mange poeng satte vi på dagens trade? Jeg satte ikke noe poeng automatisk. Jeg har bare satt den der vi har satt den, og så har jeg fulgt med nå. Nå så er vi pluss med nesten 50 poeng, 50 pips. Det er dritbra. Det er faktisk jævlig bra. Legg ny shorta på 16,680 her nå. Det er litt skummelt da, du kan få den i trynet, men jeg tror du skal videre ned. Men hvis jeg skal satt en ny shorta, så har jeg kanskje satt den på 16,790. Hvis du setter den rett over her nå, så kan du risikere å få den midt i trynet igjen. Kan du forklare forskjell på European og American Options, så hvorfor må du søke enkelt? Dette er bare snakk om hvilken valutakurs du har på. Koster noe å følge deg på signalene og hvor ofte du legger ut. På signalene mine koster det penger. Det er 500 kroner i måneden. Jeg tør å påstå at du tjener det inn på en dag. Og da trader jeg hver dag. Mange hver dag. Du har ikke koblet til Adam? Du fikk sett på Helnes. Jeg hadde ikke noe så meldingen min i går, men jeg var jævlig. Jeg hadde sånt hjerte i går, så jeg lå rett ut. Dagsen oppe til klokken 23. Den kommer trede helt frem til klokken 11. Men nå når USA åpner, så treder vi mer. Da går vi på amerikanske indeksene. Men jeg liker å trede Dagsen, for den er så jævla overskjorta. It's less that I'm convinced that the conflict will, in all cases, be contained, and we've seen that it hasn't necessarily been contained. Right? We've seen attacks on U.S. troops in Syria and Iraq from Iranian militants. But I think what probably gives individuals confidence and gives me confidence is that if it starts to really overflow into areas that are problematic, the United States and its allies have the capacity to quickly contain the conflict. That the U.S. Navy goes up against some vessels from Houthi rebel groups, the U.S. Navy is going to win. But, we don't want it to get to that point. And I think in addition to what's going on in Israel, the U.S. Department of Defense and the Biden administration is very, very closely watching these other events in the region. Just quickly, Elliot, how much does it change the game that this is essentially the first war that's been live streamed? Well, I think game in so much as tactical decisions, things that happen, on the ground are immediately projected out to the entire world and have strategic implications. And we saw that recently with the deaths of these three hostages. And, we've seen that, but not only in Israel. I mean, we've also seen that Ukraine is a war. Hvordan går det nå? Det går veldig bra, Thomas. Nå, hjertet mitt går litt dårlig med, men jeg er mye bedre i dag, så i dag har vi tradet. Jeg har gjort det veldig bra i dag på traden. Solgt rett nå. Nei, jeg bare tok ut halvparten. Og det heter å dekke seg, så all informasjon om trading, hvordan starter ryggene. Alt, hvis dere følger meg på Instagram, så ligger alt der. Det er også gratis å følge meg der. Men
Registrer dere på frontbroker, test ut. Dere kan ha en demokonto der på $10,000. Det er gratis. Dere kan bruke frontbroker med andre kontoer som dere har. Hvis dere har Nordnet, kan dere også bruke frontbroker. Dere får TradingView. Dere kan teste ut grafene, sjekke alt av instrumenter. Det er gratis. Vanligvis koster dette her mye penger, men de gjør det gratis. Vi har tjent i dag 50 pips. Jeg har bare et par kontrakter. Jeg har begynt litt rolig. Kan du vise profitene på trening? Jeg kan gjøre det etterpå, Magnus. Null stress. Jeg legger ut på Instagrammen min. Tenker å ligge langt over når du åpner. Jeg venter for å se til å åpne. Jeg ikke ligge noen før åpning. 0.2%. Yields in the bond market just a touch lower. Your 10-year 390.53 from New York City. Nå logger jeg av. Det var veldig hyggelig å prate med dere. Jeg går på etterpå også. Nå vet dere hva jeg har gjort for noe. Dere vet det er short Dagsen. Jeg shortet Dagsen fra 16.720. Jeg shortet Dagsen. Jeg fant ikke mange som spør. Nei, fordi de kommer, det er CFD-er, så de kommer ukentlig. Bare daytrading gjør på SMS-tjenester, eller har du en portefølje? Har portefølje også, som er langsiktig på SMS-nyheter. 6 måneders basis. Legge ny short på 16.700. Jeg hadde gjort det. En ny short på 16.700. Nå logger jeg av, og så snakkes etterpå. Takk til alle som gidder å følge meg, setter veldig pris på alle sammen. Jeg må lade telefonen, skjønner, for bare 1% igjen. Den telefonen er helt fucka. Så vet dere det.